Skulle du stille noen spørsmål til Svensen? Ja, vi tar noen kanskje kan, ja. Få andre hovedstader, ikke Afrika, der er vi svak. Georgia. Hæ? Du Tbilisi, man? Er du våken, eller? Er du liksom lett, ja. Hovedstaden i England, ja, Svensen. Ja, Paris. Gi meg mat med sånne. Han ligger høvd igjen på Gardermoen, eller? Tbilisi, liksom at du kan det. Hæ? Få vitt det, kamer! Tidenes innsiden, dette her, da. Kampene starter på 0-0 hver gang, uavhengig av historikken sånn sett, men vi var gode her oppe I fjor. Hva gjør du? Prøv å bygge videre på det vi gjorde mot Haugesund, for det var veldig mye bra å ta med seg videre. Er du ok? Er du sikkert god? Jeg har skåret en goal snart. Not today. Good luck, Moses. Thank you. Thank you.
Deilig! Tre poeng, tre poeng. Deilig, altså. Faen, så deilig, hæ? I'm Barfeiro. This is our game, you know? We want to win. We want to win, so we win anyhow we want.